Det viktigste for oss er jo at kundene er fornøyde med besøket de har hatt der, og vår ambisjon har jo hele tiden vært at vi får toppscore fra kundene. Det starter jo egentlig der hvor kundene tar kontakt, om det er på mail eller på telefon, så er den første kundekontakten her alltid veldig viktig, at kundene blir hørt og får den hjelpen de trenger der. Og da spilles ballen riktig videre til neste steg, og mekanikerne får alt det de trenger av informasjon, sånn at de kan gjøre jobben så bra som de kan og på best mulig måte. Det vi gjør er at vi alltid strekker oss etter å hjelpe kundene best mulig, helt fra de tar kontakt med oss og til de får bilen levert tilbake etter at verkstedsbesøket er ferdig.